Hallo Luken, og velkommen til en liten kjapp oppdateringsvideo. Det som skjer i videoen nå, det er at det, som du sikkert vet, så tar jeg en pause fra Pokémon-opprinnelse. Det kom på to uker, men jeg tenkte at jeg tar en lang pause fra Pokémon-opprinnelse. Derfor så har jeg faktisk tenkt å starte en Pokémon-serie som går på onsdager. Og denne Pokémon-spillet jeg skal spille nå, det er noe av det kuleste Pokémon-spillene på konsol. Noen virkene tenker jeg ikke på håndhåndkonsol, men sånne TV-konsoler, som man kanskje ikke ser, som man sikkert skjønner. Og det spillet jeg snakker om, det er nemlig Pokémon Colosseum. Pokémon Colosseum er et kjempebra Pokémon-spill, som har egen story mode, og så har ikke minst noen av det kuleste noensinne. Den er faktisk bokstavelig talt i 3D, og det synes jeg er så fenomenal. Derfor så har jeg faktisk tenkt å starte en Nuzlocke-serie med dette Pokémon-spillet her. Når det gjelder Nuzlocke, så skjønner jeg ikke hva og hvorfor. Derfor så skal jeg gå gjennom noen viktige regler når det gjelder Pokémon Colosseum Nuzlocke. Regel nummer 1. Hvis en Pokémon feinter, er den død. Da må du legge den i PC med bare et døde Pokémon, eller bare slippe den fri. Og regel nummer 2, dette er faktisk en liten vri når det gjelder vanlige nødstakregler. Regel nummer 2 er at den eneste Pokémon du kan fange i Pokémon Colosseum, det er nemlig såkalte Shadow Pokémon. Shadow Pokémon er en Pokémon som er skikkelig, skikkelig, som har en forbannelse over seg. Forbannelsen blir kastet av mennesker som bruker den til ondskap. Så det du kan gjøre er at hvis du ser en Shadow Pokémon i en Pokémon-kamp, så har du muligheten til å snatche den Shadow Pokémon og være med på din side. Og ikke minst så kan du faktisk bruke din Pokémon til å bruke dem så ofte du vil for å kurere denne sykdommen da, som går til Shadow Pokémon, til å bli et normalt Pokémon. Så det er ingen regler om å ha et kallenavn, for det står ingen regler om man må ha kallenavn. Og regel nummer 3, Ha maksimum fem potions i hver episode. Ok? Shadow, ja. Dere skjønner poenget. Dere skjønner reglene. Når det gjelder denne Shadow Pokémon, så er det bare om å fange og snatche denne Shadow Pokémon fra trenerne sine. Sånn at du kan bruke dem til å bli kurert. Ok? Det får bare glede til onsdag, folkens, for da starter jeg det første episode med Pokémon Colosseum Nuzlocke. Takk for oppmerksomheten! Tonight we're running on the right track.